ett av stykkene som settes opp på Hålogaland Teater neste vår, er Alexander den Store i regi av, eller i manus skrevet av Endre Lund Eriksen. Hvordan blir det her stykket egentlig? Ja, det blir et stykke med mye hiphop, mye dans og en del drama. Og det blir et samarbeidsprosjekt da, mellom Undefined, som er breakergruppe fra, eller hiphop-dansegruppe fra Tromsø, og Hålogaland Teater. Og med noen av de beste danserne i verden innenfor hiphop og breaking. Og Nikolai fra Undefined, du har nettopp hatt lite foredrag foran oss her, der du prater om at du har fått med danseeliten på dette prosjektet. Hva er danseeliten? Danseeliten er koreografer til Rihanna, Janet Jackson, Black Eyed Peas, dansere fra Hollywood-filmer som Step Up 1, Step Up 2, 3, roboter som gjør saltoer i Transformers Revenge of the Fallen, Matrix, ja, de største i verden. Så kort sagt så er det her et dansestykke med masse fullt av dramatikk. Absolutt det er et stykke som hovedsakelig handler om hiphop, men man kan også dra det ut av sammenheng og få det handle om en hverdagslig situasjon der man, det handler om, uansett hva man gjør i livet, så skal du gjøre det for deg selv og ikke for alle andre. Det handler om å lykkes på ditt eget rom hjemme, ikke nødvendigvis på den store scenen. Du gjør det for deg selv, først og fremst.